Let's go. Jeg har gjort med bilen min. Faen. Kan tro jeg betaler for dette. Jeg har allerede gjort det, men bilen jo 6 måneder utstående. Det klarer jeg ikke. Det er bra lyd, men det jo tatt bort alt som utsikt bak, og ikke noe ragnplass. Vi snakker om hvor tungt det faktisk er. Det mitt problem lenger.